På kryss og tvers i samarbeid med Øverbakken økologiske kaffebrenneri, spesialkaffe til folket. Ingen er tilbake. Ikke noe fatt på en doning enda. Og flytte grisen. Sjekk det musikker jeg. For mange som har kjørt langs E6 og passert Namsskogan, så har de kanskje bitt seg merke i ostehuset som ligger langs med veien. Jeg tar turen innom for å prate med Carlos i håp om å få smak på den prisbelønte osten. Der har vi. Her har vi hjertebarnet. Ja. Det er liksom den, det er den vi har logget ned kjelen vår i da. Så det her er et produkt da som jeg har brukt 10 år på å utvikle da. Og hvert år da så har vi skrudd litt og litt på de her parametrene. Nå har vi låst denne her, oppskriften her da. Så nå gjør vi ikke mer. Nå sier vi oss godt fornøyd med det resultatet vi har. Ja. Og da er det osten der, Gammel Erik, som er flaggskipet. Det er det, og det, det her er jo osten som har prestert både nasjonalt og internasjonalt på høyt nivå da. Ja. Og du har også flere oster? Vi har 4 andre varianter. Ja. Det har vi. Og hvis folk har lyst på denne osten, må de helt til Namsskogan da? Det må de ikke, men vi ønsker selvfølgelig folk velkommen til Ysteri og Namsskogan for øvrig. Men nå er denne osten da på tur inn i et nasjonalt sortiment til Coop Mega. Og da vil den bli å finne i hele landet over Coop Mega sine butikker. Skal vi se her da. Det er noe som begynner å bli ferdig. Ja, nå ser det noe spennende her. Ja, nå er det sånn like før vi skal begynne å kjære det her da. Og det der er bra det. Så da skal vi kjære det. Hva er det vi ser på her nå? Nå ser jeg på glansen, og så ser jeg på konsistensen, at den sprekker fint og at den er godt koagulert også. Riktig koagulert. Det ser bra ut? Ja, veldig. Så da skal vi kjøre i gang rørverket her, og så skal vi begynne å kjære ostemassen nå da. Ja, hvor lenge må det stå sånn her nå da? Jeg tipper vi kommer til å holde på her en 35-40 minutter. Ja. Ja. Så synes vi det er veldig kjekt å få lov å yste på gammelviset da. Der man bruker sansene som parameter. Med øyet, med nesen, med hånden, med lukt og med smak. Så å få ivareta håndverket, det er givende. Har du lyst til å smake noe godt? Ja, veldig gjerne. Smak på det her, du. Takk. Det er bare å slurpe. Godt, godt. Det var godt, men det var en ukjent konsistens. Ja, søte. Litt søtt. Ja. Mm. Da stemmer det. Da... Det stemmer. Nå skal vi ha ut noe av det her kasinet og mysen av koagle da. Mm. Så du vil få en annen konsistens, han blir fastere, og så blir han litt mindre søt da. Ja. Ja. Men fortsatt like god. Fortsatt like god. Ja. Ja. Men Carlos, for å få til en god ost, så skjer det jo mye ned her. Men hvilke andre faktorer er det som spiller inn i en slik prosess? Altså, ystingen den begynner jo i fjøset. Og dersom du skal ha en god ost, så må du også ha en god melkeprodusent. Det har vi med Nymo Mongård på Trones. Så han kommer her og leverer fersk melk 2 dager i uken. Ja. Ja. Og intet annet? Intet annet. Med høyt proteininnhold og høyt fettinnhold. Så det er vi glad for. Hemmeligheten bak i alle gode hoster, det er fettet. Det her er en deilig følelse.
Edvard Ostemaker. Men Carlos, det å lage en god ost, det vel ikke noe du klarer på egen hånd? Det veldig viktig. Og skal vi lykkes med det her, da, så vi avhengig av flere aktører. Det en sånn frase som gjentas hele veien, da, at bakom de entreprenørene da, så det en pianist. Men her det mange pianister. Først og fremst da, så det kommune, og så har vi en lokal bank, og så har vi Innovasjon Norge, ikke minst, da, som har vært med oss fra første dag. Så for uten de her aktørene her, så hadde det aldri vært noe gammel, Erik. Det noe det ene. Den neste, så når du kommer opp i et visst volum, så det ganske mye ost du skal selge på egen hånd. Det har ikke vi sjans til. Så det at Coop nå med og fremmer norsk lokalmat, det vi helt avhengig av. Og at de nå selger ostene videre og får det frem til forbrukere. Altså. Så det vi veldig takknemlige for. Hvis jeg har lyst til å ete denne osten her, kan jeg ete den som den eller har du noen tips til hvordan jeg skal tilberede den? Det kan du selvsagt gjøre da, men nå har vi vært så heldige da, og har fått noen veldig flinke matfolk fra Trondheim i dag. De var Michelin-nominert i fjor da, og kommer fra restauranten Røst. Og jeg tror hun holder på å trylle sammen noe godt oppe, så kan hun gå opp og kikke da. Ja. Så får dere nå se hva hun har fikset der da. Men da sier jeg takk for følge. Takk det samme. Ha det bra, Carlos. Lige så. Hei! Hei, Mette! Hva det vi skal lage i dag? Jeg tenkte vi skulle lage litt gnocchi. Hva kalte du det? Gnocchi. Gnocchi? Mm-hmm. Det var ukjent. Hva det? Det mer som litt som pasta, men jeg laget med potet. Ja. Så tenkte jeg at nå det på en måte på tide å bruke opp gammelpoteten. Så skal vi gjøre det. Med gamlerik. Ja, selvfølgelig. Ja? Skal du hjelpe? Ja, veldig gjerne. Ok. Jeg har begynt med å... kokt poteter, og de har dampet veldig godt, så de veldig tørre. Skal du få gjøre det? Ja, du må bare glide meg gjennom her nå. Så hvis jeg legger det opp her nå. Så hvis du bruker den til å på en måte ta det gjennom. Det potet, og så har vi ost i røra, og så når vi steker den i panna etterpå, så har vi ost i panna, så skal vi ha ost på toppen da. Ja. Så det på en måte osten da, som skinner gjennom her. Ja. Da jeg klart å spises. Ja, og wow. Du skal få æren. Nå har jeg og Mette laget gnocchi, og jeg klar for å smake det for første gang. Ja, så må vi ha på raspa ost, vet du. Gammel Erik. Gammel Erik. Der. Der har vi. Da skal vi prøve å få med oss hele salamitten, alle smakene her nå. Mm. Helt nydelig. Ja. Åh. Mm.
helt fantastisk. Og hun lagde varm. Jeg tror ordet du leter etter er perfekt. Og spesielt den der som jeg har laget den var best. Oi. Og du bare kjenner gamle Eriken. Ja, det gjør det. Det var liksom prikken over inn. Da, Mette, ser vi tusen takk for mat. Nå må vi dessverre springe videre. Ja. Men jeg må ha meg liten en te før jeg går. Tusen takk for hjelpen. Det har vært veldig trivelig. Ja, du trengte den hjelpen. Ja, ja. Kos dere da i Namskogen. Takk. Ha det bra. Ha det. Jeg har tatt beina fatt og lagt ut på en av Norges mange pilgrimsleder. Jeg har nå kommet meg til Malvik, og som følgesvenn på siste del av etappen har jeg fått med meg Toralf, som er regionsleder for pilgrimsleden Trondheim. Ja, Toralf. Her står vi da på en av Norges flere pilgrimsleder. Kan du forklare hva en pilgrim er for noe? Ja, det er jo egentlig et godt spørsmål, hva en pilgrim er. Og det er ikke helt det samme i dag som det var for, kan du si, 1000 år siden. Før i tiden så var jo pilgrim en veldig religiøs tradisjon i Norge, og det er det jo fortsatt i dag over store deler av Europa. Men at pilgrimssatsingen begynner å bli modernifisert. Før i tiden så var jo, etter at Olav den Hellige død på Stiklestad og ble transportert til Nidaros og Trondheim, så begynte jo å utvikle seg en helgendyrkelse, og folk begynte å gå i store mengder til Trondheim. Og det førte jo til at denne religiøse dyrkelsen var jo helt i sentrum i denne bevegelsen. Men så kom reformasjon, rundt 1500 med Martin Luther, og da ble helgendyrkelse forbudt. Og med det ble pilgrimstradisjonen ulovlig, med den strengeste straff. I dag så har pilgrimstradisjonen fått en gjenoppvekkelse, kan du si. Og at kirka har på nytt i Norge oppstartet denne pilgrimstradisjonen som en del av en ny form for religiøs dyrkelse, men også en modernifisering av pilgrimstradisjonen. Og det vil si at alle kan gå pilgrim, uansett motivasjon. Dagens pilgrim, han definerer selv sin egen årsak til å vandre. Og jeg, ikke kristen, men jeg kan definere min årsak til å gå tur og pilgrim med at jeg er utrolig glad i å gå i norsk natur. Og ønsker å gå for eksempel over flere dager i norsk natur med gode muligheter til å overnatte. Og bespisningsområder, komme meg tett på norsk kulturlandskap, møte nye folk og spennende folk fra hele verden. Og det er det som er den moderne pilgrimen. Men står kirka sentralt i pilgrimsarbeidet i dag? Den norske kirka i dag er jo den som har mandatet å styre pilgrimssatsingen. Men at de legger ikke et krav på at dette skal være en religiøs satsning. Og det vil si at alle som ønsker å gå, kan velge å gå. De har alle mål om at dette skal være tilgjengelig for alle. Men hvor går dette pilgrimsleia da? Pilgrimsleden er jo, det er jo en samlebetegnelse på flere pilgrimsleder. Og i Norge så har vi hele 9 pilgrimsleder. Og den vi står på nå, det er Sankt Olavsleden. Den starter i Selonger i Sverige, går over krysset Sverige, kommer til Stiklestad, og fra Stiklestad ned til Trondheim. Den pilgrimsleden her er spesiell med at den følger de siste fotsporene til Sankt Olav den Hellige. Han kom i land i Selonger-området, og gikk over til Stiklestad og død på Stiklestad, i slaget på Stiklestad. Og deretter ble fraktet i båt, likehast ble altså fraktet i båt fra Stiklestad til Trondheim, og gjemt her da, og begravd. Ja. Men du, Toralf, nå har jo jeg gått langt og lenger enn langt. Vet du om en plass jeg kan sove for natta? Ja, når du sier det, så er det jo Søndre Vikhammer Piringsherberget, ligger jo egentlig rett bortpå her. Så hvis du går og hører med en Olav nå, så vil jeg tro du får overnatt åt den. Ja. Nei, men da sier jeg nå bare takk for praten. Ja, like med det. Og så på gjensyn. På gjensyn. Det. Søndre Vikhammer gård er i dag eid
og blir drivet av Olav Vikhammer, en driftig gårdbruker med mange baller i lufta. Ja, så ja. Hallo, ja. Det er du som er Olav. Ja, det stemmer det. God dag. Nå setter jeg ned. Takk for det. Ja. Ja, du, jeg hører rykter til at du har et herberge her. Ja, det stemmer det, vet du. Her er siste overnattingen for Trondheim. Og det er altså de to rutene som kommer nordfra. Det er noe som kalles Romboleden. Vi kommer over Selby og den veien, og så er jeg fra Stiklestad og Sundsvall. Ja. Så det her er det folk som har gått langt, og folk som har gått kort, ettersom. De lengste som går fra Sundsvall bruker en 5 uker. Ja. Og så er det vel 6 dager cirka fra Stiklestad hit da, når de går leden da. Og da er de godt fornøyde de kommer hit og vet at det er siste overnattingen for byen, vet du. Og ja. Nidarosdomen og skjønner at de begynner å nærme seg slutten. Men det er jo bare en dagspilgrim. Ja, det er ikke dårlig. Nei, men hvilke andre type pilgrimer er det som kommer hit? Det er ganske spennende, for det er fra hele verden. Jeg har folk fra Kina, Australia, Amerika, Tyskland, Japan, Norge, Island. Det er, jeg tror alle er representert. Det er utrolig artig å se. Noen bestiller jo på forhånd, vi ønsker det, og noen kommer jo bare gående. Og noen er sånn at de ønsker jo ikke å være så veldig sosial. De har liksom godt vært i seg selv og gjort en runde på det. Så andre ønsker å høre om gård og område og hvordan her er. Og det er jo artig, for da treffer jo folk på alle mulige vis, og alle aldre. Men hva vil du si er fellesbetegnelsen på en pilgrim som kommer hit? Det er ikke så lett å si. Altså, det er folk som har bestemt seg for å gå av ulike årsaker, og som har vært i det lenge. Men de kommenterer den stillheten, da. Hvor de opplever at de over tid går og er alene. For selv om det er mange som går, så er det ofte at de ikke går sammen. Og det har gjort noe med deres mentale oppfatning av hvordan de opplever seg selv og veien rundt seg. De er veldig fornøyde, så er det mange med at de har gjennomført noe de har satt seg som mål, kanskje nylig eller for lenge, lenge siden. Som sagt, det er jo folk som er godt voksne og folk som er veldig ung. Nå har jo jeg selv gått en liten etappe her, men hvis folk hjemme har lyst til å legge ved på en pilgrimsvandring, hvordan finner de veien da? Ja, det finner vi på mange måter. Det finner vi jo på nettet, og hvis vi ser på pilgrimsledene i Trøndelag, så ligger det veldig, veldig tydelig ut på nettet her. Stiklestad har jo vært ut veldig med å markedsføre seg på pilgrimsledene. Det er jo et nasjonalt senter på pilgrimer, og likens pilgrimskåren i Trondheim. Så ledene er godt merket. Det er skilter, og det er tydelige stier, og alle overnattinger, det er mange overnattinger på turen hit, er også godt merket med hvem de er i, og hvor de ligger, og hva det koster, og hva de tilbyr. Men Olav, jeg er ganske sliten etter turen min. Har du sengeplass til meg? Ja, nå har det gått en dag, så jeg vet ikke helt da. Du vet ikke? Jo, jeg har sengeplass, selvfølgelig har jeg sengeplass. Yes! Vi kan vise deg hvordan det ser ut, så får du velge selv mellom et stabbur eller den sovesalen som vi har. Ja, da tar jeg stabburet. Det tar du. Ja. Da kikker vi. Ja. Olav er utdannet lærer. Så i tillegg til pilgrimsherberget driver han også skole her for ungdommer som trenger et annet tilbud enn vanlig skole. På gården har han også en stall med flere hester, som for øyeblikket er på sommerbeite. Hestene blir brukt i samarbeid med en fysioterapeut til terapiridning. Søndre Vikhammer Andelsgård finner du også her, med egen ansatt gartner og over 60 medlemmer som dyrker egne grønnsaker. Nei, nå har jeg kikket på Andelsgården, men jeg må da vise deg utsikten på treningssenteret. Jeg regner med at du har gått derfra i dag, men, jo, nei, men jeg må vise deg møllene. Ja, jeg kan jo ta en liten tur til da, vet du. Løring. Ja, men da skal vi prøve oss her, vet du. Ja, så her, ja. Nå har du mulighet til å få tatt ut det siste fra turen din i dag. Nå har ikke jeg stått med tredemølle på 6 år, da, men det er vel det. Som å sykle, det. Det er som å sykle. Altså, har du jo gått hele dag, så har du jo fotene. Ja, ja, jeg har jo det. Men klart, dette her blir jo litt for sakte igjen, så altså, jeg vil jo gjerne ta litt mer. Du får justere det. Ja, sånn. Hva er maksfarten da? Her er det 20. 20, ja. Nå er det på, ja, farlig nære. Hva er det, eller? Hahaha!
Det var tungt å finne. Da har jeg jo sprunget i. Vi redigerer jo det etterpå. Sprunget i en liten halvtime på maksfart, og da er jeg klar for senga. Jeg tror kanskje jeg fikk strekk. Ja, da tror jeg jeg er klar for senga, så nå skal jeg vise deg hvor du kan legge den. Ja. Stiga på. Takk. Ja, da vet du, kommer vi opp på kjøkken og stua og soverom. Ja. Her er det jo god plass. Her er det plass å høre på. Så er det en alvorlig god veranda å få utsikt på kvelden og vært ute en lang dag. Ja. Kjøkken, fullt innredning på det. Sofa og sovsofa. Mm. Så setter du på flatsenger hvis du ønsker det i tillegg. Ja. Så her er det bare å slappe seg ned på og finne roen. Ja, ja nei, så jeg reiser jo enslig, ja, da, så jeg kan jo bare ta sofaen. Ja, da tar du sofaen, det går fint. Så ja. Da rer du opp den etter kvart ja, når du er i gang med det. Ja. Men nå, Olav, er jeg så sliten etter tur og joggetur, at jeg tror jeg bare slenger meg ned på, hvis det er greit for deg. Det gjør du, og så skal jeg finne det du trenger. Vær så god. Takk for det. Det er hardt å være pilgrim. På kryss og tvers i samarbeid med Øverbakken økologiske kaffebrenneri, spesialkaffe til folket.